komme litt nærmere med kameraet. Det består da av vannlokk. Så har vi den toppen. Så har vi den. Nedi, nå kan du komme litt nærmere for å se. Nedi har du et rør, det ser så her ut. Her har vi da en plåtink som vi skal ha spån i sen. Nedi her, om du filmer nedi der, så har vi det vi skal tenne ilden nedi. Ja, nå skal jeg da vise hvordan dette fungerer. Så skal jeg fylle denne her tinken her med spån, og så skal jeg vise hvordan vi tenner denne her. Nå skal jeg gå og hente spån. Ok, nå skal jeg da fylle denne her med spån. Om du kommer litt nærmere her, så er det en kant her som skal nedi, om du filmer nedi der. Så er det et hall der nede, som denne her skal gi. Om du ser. Så skal jeg nå ta sågspån og fylle denne her med spån. Alt det. Hur det funkar. Packes. Närt. Dette er ganske grov flis, men det går an å bruke vanlig spån. Disse kaminer ble også brukt på sågverk og snekkerverksted. Da sagflis var jo da billig. Det kom ur sånn, så var det nærmest gratis å fyre med. På den 1, 2. Sånn, nå har vi pakken. Ja, det går an å pakke mer, men nå skal jeg bare vise hvor det funker. Med denne her røret her. Mange brukte også sand høyst opp for å få press på sagfliset. Nå skal vi se. Nå bare skruver det når du kommer litt nærmere med kameraet, så ser du det. Nå skal jeg skruve dette røret her. At det blir, og så tar jeg opp den samtidig, at det blir en skikt her nå. Nå er det løst det nå. Sånn, så ser du nede der. Så ser du nå at det blir et hard nede der. Da tar jeg bort den her, så går jeg mot kamin. Så følger du med her. Så nå skal jeg da sette den over der. Ok, da kan du komme litt til. Da skal jeg legge noe flis i bånd. Nå ser jeg nedi, i den her nede. Sånn. Nå skal jeg legge dette her. Sånn, så legger jeg noe der. Det er for å få sånn. Nå skal jeg da legge denne her oppi, så jeg får lokalet ned der. Så skal jeg sette, slik ikke få så spånet etter ned med en gang. Der. Nå står den der. Nå, når du kommer dit, så filmer du ned her, så tar jeg denne lukka her. Nå skal jeg tenne det. Under det. Og tenner dette her. Der. Som du filmer nede her. Så kan du se oppi her. Så tenner sagflisen seg. Der. Da setter jeg på første lokket.
Fikk jeg røyk om. Og så setter jeg på ammoniakken. Så, nå er det da fyr her. Så skal vi se hva lenge dette blir. Jeg tar jo stangen av det. Det var om du ser nede her, om du filmer nede, om du får til å filme litt, så brenner det ganske bra nede der nå. Sånn. Ja, nå kan vi se nå bruker jeg filmen nå. Det brenner godt i sagflisen. Så denne blir varmt allerede. Ja, skikkelig varmt med en gang. Det ryker ganske bra på den her nå. Og litt spjall bak der. Den kan også ryke litt sånn. Det var jo litt. Jeg kan stenge den spjallet litt grann. Sånn. Vi trenger å brenne den bra nå. Det kan bli varmt etter hvert. Får du filmet nede der? Ja. Ja. Sånn ja. Ok, nå har han brent i 5 minutter. Og når det er veldig varm, så må jeg bruke en spiskrok. Så det var skikkelig. Den brenner bra nede der nå. Får du filmet nede der, så du ser nede. Skikkelig varm toppfjell, så den brenner veldig klart. Denne var laget på små snekkerverksteder og sagbruk og sånn. Ok, sånn er det med å se. Nå har jeg gått over til mer ulver. Da fikk jeg generatoren midt i. Sånn. Nå ligger denne bare og glør. Denne går i mange timer. Men så, nå har jeg da slekt tangen for at lysstrømmen slår. Så dette her røret brukes da til når du takker sagflisen, som jeg viste i stad. Så, denne kaninen er faktisk varm. Den er varm enn. Den der slekten har fått det til nå.